I denne videoen skal vi se litt på hva som er en brøkdel av noe. Her har vi et eksempel. I en eske, en kasse, så har vi 52 kuler. Her ser vi at det er 52 kuler, og en fjerdedel av de kulene er røde. Vi skal finne ut hvor mange kuler det er som er røde. Og det vi må gjøre da er jo, for å finne en fjerdedel, vi må dele det opp i fire like deler. Her har vi laget fire skåler, så vi tar like mange i hver del. Altså, vi må dele det i fire deler. Da får vi en fjerdedel der. En fjerdedel her. Så får vi en fjerdedel der. Og en fjerdedel der. Og en fjerdedel der. Og det blir til sammen hele. Og det hele er 4/4. Så la oss finne ut hvor mye 1/4 er. Da tar du alt som vi har. Deler vi det opp i fire like deler. Fire deler, altså det ligger i ordet deler. Fire deler. Så vi tar 52, deler det opp i fire like deler. Og så regner vi ut det. Og da er det mange måter å regne det ut på. Det kan jo du finne ut selv. Jeg tar det i hodet. Og det er 13. Da blir det altså 13 der, 13 der, 13 der, 13 der. Nå hadde vi det sånn at en fjerdedel var røde kuler, så da merker jeg det med rødt der. Så en fjerdedel av kulene er røde. Det betyr at det er 13 røde kuler, og resten er ikke røde. Da blir svaret, det er 13 røde kuler i esken. To streker under svaret. Altså, ta alle, hele, og del det opp i så mange deler som det skal være. Her var det 4, da må du dele på 4. Så alt du har delt på det det skal være. Altså nå var det en 4-del, da må du dele på 4. Hadde det vært en 7-del, så måtte du dele på 7. Får du et svar, så skriver du svaret. Hvis det er oppgaven, en tekstoppgave, hvor mange røde kuler er det i esken, så skal svaret være så tekst også. Det er 13 røde kuler i esken. Ok, dette øver du litt på. Lykke til!